Ja, ja. Får takke ut etter halvannen veke på Havfjell. Rolf Pedersen er full av inntrykk etter å ha fulgt barnebarnet Jesper Saltvik Pedersen under para-VM på Havfjell. Nå slapp han av hjemme i leiligheten på Åkra og ser høydepunktene på ny. Det var det, ja. Se det, det er litt par om. Og der kom farfaren inn i bildet også. Rolf, det er fredagens slalomgull vi ser her. Nesten like spennende å se det i reprise. Ja, du blir til leie av å se på det, vet du. Vi er til det. Det er godt tidsfordriv, det er helt sikkert. Du, hvor utladet er du nå etter halvannen vekker oppe i fjellene i Havfjell? Ja, det har vært tøft det, men det har vært fantastisk kjekt. Og vi har jo også privilegierte med savorer fra Karmøyene at det er grus. Vi fikk både kaffe og vi fikk noe under beina, at vi ikke kunne fryse på beina. Nei, vi hadde det så bra som vi kunne ha det. Jeg tror det var god Karmøy-reklame også der. Og Jesper er jo en funn i forhold til å uttale seg. Han er mye bedre enn det er oss til sammen. Nå er vi på Coop-en på Åkra. Jeg må høre med dere her. Har du fulgt med han Jesper i VM på Havfjell, du? Ja, det har vi. Hvor imponert er du? Det er jo helt utrolig. Vi har fått oss en skikonge på Åkra. Ja, hvem skulle trodde det? Verdensmetropolen Åkra når det gjelder skisport. Nei, Jesper, det er helt fantastisk. Ja. Jesper viser at alt går an, bare hvis du vil nå. Så, og vi er så imponert og stolt over den mannen. Det er helt utrolig. Vi hører med betjeningen her. Er du like imponert du gjorde? Ja, helt ekstremt. Han er en vanvittig forbilde og ekstremt inspirerende for hele gjengen her. Hva er det med han som imponerer deg mest? Nei, det er pågangsmote, viljen, egentlig alt. Det er et skikkelig forbilde for hele gjengen her, altså. Hvor kjekt er det, Rolf, å høre sambygdingene skryte sånt av barnebarnet ditt? Jo, det er fantastisk å høre det. Jeg tror det er kry av han deg, like kry som jeg er, så er i den nærmeste familien. For det er måten han er på som på en måte gjør at folk blir veldig begeistret for det han sier. Farfar og mormor til Jesper Saltvik Pedersen har vært her hele uka, vært trofaste publikum. Hvordan har det vært? Det har vært helt eventyrlig, helt eventyrlig. Ja, du og mormor Hildborg her, dere fikk nesten like oppmerksomhet så Jesper til tider der, følte jeg. Hildborg skulle vært her i dag, jo, men så ble jo litt slakke, så det beklagte du. Men hvordan er det å se dette ringside kontra å se det på fjernsynet? Ja, det er jo helt annerledes, men en blir ivrig i samme kor en er, men det løyer med når en kan ha kubjeller med og flagge og holdt på å si vare en del av flotjen på en måte, på en annen måte, eller så gjør man å se på fjernsynet, så er det jo det annerledes da. Men får du mer nerver når du står der? Ja, mye mer nerver, og det er veldig godt når det er ferdig, og spesielt er det godt når han da har vunnet, da er det alldeles fantastisk. Hallo der, ja. Du, hvor befinner du deg henne? Jo, nå er vi snart Mathias B. Oppdal, som er gått på vei til året nå. Hvor langt tar det igjen da dette året? Nei, det er noen timer til. Det er noen timer. Men det er greit å ha en reisedag der vi ikke skal gjøre noe annet. Akkurat. Men da får du helse Hans og Sunne, og så får dere kjøre forsiktig. Er det du som kjører, eller er det Hans? Eller? Det er Hans som kjører. Hans som kjører, ja. Ja, han vil bare være sjef. Det ble kjempekjekt. God greier, snakkes. Ha det bra, ha det. Her har man Åge. Hallo Åge. Hei, hei. Du, jeg lager reportasje om han Jesper nå, vet du. Jeg forstår at du er skikkelig fan du også. Jesper, ja. Ja, jeg ble introdusert for han Jesper i 2007. Jønan Rolf. Rolf og meg planla tur til United og Old Trafford, for det de var jo dedikerte supportere, så siden det så har jeg fulgt han Jesper tett. Ja, og Jesper er stor United-fan. Hvordan var turen? Nei, det var spesielt for han, det var spesielt for Rolf og Bjørn, ikke minst, og meg. Fordi settingen var helt spesiell, altså. Og vi ble tatt usett vanlig godt imot der borte. Så det var en minnerike tur. Hva er det som gjør Jesper til en så stor idrettsprofil?
I tillegg til at han har vært grunnleggende interessert i idrett, så har han hatt god hjelp. Både faren og bestefaren og gode trenere. Altså, og de har ikke spart på noen ting. Altså. Dedikasjonen og motivasjonen har vært helt på topp fra han var liten gutt. Så derfor er han der han er i dag. Ja, han har også kostet seg på turen til Manchester, og det så ut som du hadde kjekt jo. Ja, det må jeg virkelig si. Det var en spennende tur, og det var kjekt å oppleve både Jesper og Bjørn. Så de var like ivrige United-fans begge to, mens jeg heller liksom med Arsenal, men jeg vet ikke om jeg er skikkelig fan. Du nevner Bjørn her, altså faren til Jesper, din sønn, så gikk bort etter hjerteinfarkt for et drøyt år siden. Hvor rørende var det å se at Jesper dediserte medaljene sine til faren her under Havfjell? Jo, han har vært opptatt med det, og han har vært opptatt med at han skal kjøre for faren, og han har jo hatt bilder av faren på kjelken sin, så han har, og det er fantastisk godt å høre, for de var jo to utrolig de hadde kjekt de sammen i alle sammenhenger, og for all del den England-turen var et høydepunkt for begge to. Og han Jesper hadde vel ikke vært der han er nå sportslikt hvis det ikke hadde vært for faren? Nei, det tror jeg ikke. Men jeg tror hele familien der har vært voldsomt interessert i å få han med opp på ski. Og både søster og mor har jo vært fantastiske for han Jesper i den sammenhengen. Men Bjørn var vel den som han hadde hele veien oversikten, og han var nøye på at han ikke holdt på å si gjorde ting som han ikke skulle gjøre også, han Jesper. For hvis jeg begynte å bli for nedgående, så «Hæ? Nei, det får du ikke. Nei». Så han var litt så. Han var manager, han. Han var manager, ja. Ja, jeg får vel henge fra denne Havfjell-jakke. Hvor god har den? Du, nå er det OL i Beijing, så er det neste store målet. Men det blir ikke noen Kina-tur på deg, forstår jeg? Nei, det gjør ikke det. Vi fikk ikke lov til å være tilskuere, og da er det jo ikke vits i reise til Beijing. Men medaljer blir det? Ja, kan du ikke tro at det blir det da? Jo, det vil jeg jo. Han blir vel bare skuffet hvis han ikke får medaljer i Beijing, det vil jeg tro.